Ricordo. De kan få bane 1, det er i følge C, og det er Runar 1 mot Flint. Dommer her er Torald Hagen. Ja, hva var det? Skal vi se. Vil du flytte deg litt? Ja, bare tenkte jeg skulle se om jeg... Ja, det greier jeg vel ikke, vel? Det tror jeg går for fort. Skal jeg gjøre det? Sånn skal jeg snu det mot mål, tror jeg. Det er ballen, vet du. Lagledere for Sporty, Sandar, Storberga 2 og Skodal har nå kommet opp i sekretariatet. Det ble 1-1 på bane 1, og det var spiller nummer 9 på Flint, Rikard Eftedal. Thank you.
Aroy! Så vi ler for deg, ja. Kom igjen, Jørn! Kom igjen, Liv!
Det som gikk alt som på, hvis jeg ikke må. Thank you.
må vi be om. Hvor langt?